Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Ja, ny dag, ny episode, ny dag med Kevin sitt fravær på grunn av nett. Så, jeg har tenkt litt på dette her nå. Jeg må jo prøve å ikke gjøre for mye ferdige oppgaver, fordi at hvis jeg gjør det, så har ikke jeg noe å gjøre på den episoden sammen med Kevin. Fordi at når jeg driver her nå, alene, så får jeg gjort mer oppgaver enn jeg gjør når han er med. Og det kan være veldig minus, med tanke på det at vi skal jo spille sammen denne serien her. Spille den ferdig sammen. Så derfor så tenkte jeg som så at det er jo en ting som går an å gjøre i dag. Fordi i går så var det jo en ganske fin dag når det gjaldt Farming Simulator. For i går så kom Anderson Group. Altså en ny DLC-pack, så den DLC-en har landet, og selvsagt installert på PC-en min. Så jeg tenkte deg at i dag så kan vi ta en liten gjennomgang på dette her Anderson Group. Vi kan titte litt på utstyr, se hvordan det ser ut, og så bruke egentlig dagen på å gå gjennom den nye Anderson Groupen. Så, jeg skal bare komme meg bort på butikken, så tror jeg da at vi kjører full musikk der i dag, og så ser vi hvordan dette går. Så får vi krysse fingeraten for at den godeste Kevin er på plass til den fredagen, for ellers så blir det en merkelig stream. Det blir med om Nils, så tek streamen da hvis han ikke får nettet sitt i gang. Men jeg skal komme meg bort. Da er vi her på butikken. Så det vi må gjøre, dette fikser jeg bare til neste episode. Jeg husker at jeg har 70.503 kroner. Så det jeg gjør i dag er at jeg gjør det slik. Pling. Vi må ha litt penger for å vise frem. Så, vi kan egentlig hoppe rett ut til det. Når du kommer til Anderson Groupen, så har jo den innebærer faktisk ganske mye. Innenfor Baling Technology, så har Anderson Groupen en ganske stor andel med ting. For her har du noe som heter for X-traktor. Dette er den som heter IFX-77, og så har du hybriden. Så har du her rumballepakker. Her har du, som du kan få med deg bunta, i mange forskjellige former og utgaver. Så har du denne her. Bio-baler. Den er ganske kul. Jeg kommer ikke til å kunne få vise frem hvordan den fungerer her i dag, men vi skal ta en nærmere titt på utseende-messig da. Så det jeg har lyst til å gjøre først, at vi kjøper inn på denne her. Her har du hvit, svart, rosa og grønn. Vi gjør ikke noe om på rumballefarga i dag. En rumballeplastfarga. Vi bare går inn og kjøper. Og så skal vi sammenligne deg og se på deg da. Sånn. Kjøper vi inn den der. Der. Skal vi ta en titt på deg. Se her, du. Her var det jagget med lagt mye vekt på detaljer. Utrolig å finne denne her, hva? Bare se på alle disse her varsellappene som er ute og går. Dette er denne her IFX-720. Hvis ikke også helt feil, ja, her sitter en bensinmotor. Hva denne der var på hesteratt da? Skal vi se. At jeg glemte å sjekke ut det da. IFX-en. Den er på 13 hestekrefter. Og denne er på 20. Så denne er svakere enn denne da. Så hybriden er sterkere. Skal vi se her. Her sitter samme her. Etter det jeg har forstått, så på disse her, så er det vel en Honda-motor som sitter på deg. Så det skal jo være en veldig bra motor. Her har vi et panel. Se her, ja. Her er det med alt du trenger. Ta på det med instrument og knapper, nød, stopp, start, gass. Sikkert for å flytte på den. Jeg tror faktisk, ja da, du kan entre deg og starte deg opp med sikkert. Ja, hør der. Hør på den da, liten motor.
Ruser han seg opp, da? Det gjør han. Og da er det bare sikkert X, ja. Da er han klar for å bruke kast. Så er det X sammen, og da kommer den frem, ja, for å kunne dra den med seg. Veldig fin sak. Jeg synes denne her er veldig tøff. Jeg gleder meg til jeg skal begynne å bruke den. Hvis vi skal se hvordan var det, jeg tror det var, du kan faktisk bruke flat en firkantbunt på begge. Du kan velge om du skal bruke firkantbunt eller, nei, det er hybriden det, forresten. Som kan bruke firkantbunter og rundballer. Dette skal jeg sjekke ut, så ikke jeg sitter og ljug. Beklager. Stemma mi, fortsatt på bærtur. IFX-en, ja, den kan brukes kun på rundball. Hybriden kan brukes på firkantbunt. Så da sa jeg rett, heldigvis. Så ikke jeg satt og fjåsa i noe som ikke stemte. Så som de kan se, veldig kule. Vi skal ha det i bruk og slike ting, men det blir ikke på dagens episode. Det blir lenger frem når vi har muligheten til å faktisk begynne å ta det i bruk. Så jeg regner nok med det på neste naboserie, så vil disse være med. Så da skal vi se her, inn i garasjen, hvor ligger den Anderson-gruppen der? Skal vi bare ta og selge disse to? Sånn, bort med deg. Skal vi gå inn her. Her har vi da en rumballepakker. Folie, det er samme farge der. Kjøp min den. Her har vi den. Dette her er RBM 2000, heiten han, tek 24 bunta. Det kom, skal vi se. Den tek rumballer, den, ja. Skal vi se her. Her har vi som vi kan gjøre litt her. Michelin og Trelleborg, ja. Han var veldig fin med Michelin-dekk. Som er bare teken inn. Sånn. Så går vi opp med neste. Denne her med er rumball. Denne her kan du stable mer på. Dette her heter RBM Pro 2000. Samme opplegget med dekk der. Sånn. Skal vi se her. Åh, denne her så synes jeg så også spennende ut, da skjønner du ikke. Michelin og Trelleborg. Og den der tek jo selvsagt bare firkantbunter, da. Og det gjør denne her også. Jeg regner med at det er samme opplegget. Det er det. Men vi får se på den andre dekket med, som har litt teksturer å velge mellom. Så er det den her. Denne blir tøff. Åh, se på deg bakhjula. Den der var jagge fin. Nå skal vi se her. Wow. Nesten som har fått ting i hugget. Første ting først. Her er rumballepakkeren. Denne her synes jeg ser veldig ålreit ut. Hvis de kan se her, så kjører de kan innåt. Det blir på samme måten som disse her. Og så plukker den bunten oppi, plank, og så pakker den, og så tekker den bak. Så du kan pakke mens du kjører. Og jeg liker fortsatt dette her. Det er greit, du bruker det ikke. Men det er fortsatt en kontroll av den her. Og her er det som teller runder. Dette her skal vi finne ut når vi begynner å bruke det, om ting faktisk fungerer. Slik som den som teller runder. Og dekk og detaljer, selvsagt, helt perfekt. Her er det lagt mye tid og energi i å få et bra produkt. Og det har du jagget meg borte med. Se på de beltene der, gummibelt uten for å spinne bunten. Og dessa, som er med og støtter bunten, det er helt utrolig, altså. Kjempetøft. Her har vi, hvem var dette, Todayata? Dette var RBM-en, ja. Dette er rumball. Rumball var det. Dette her er den som ikke stabler så veldig høyt. Det er det. Stemmer det. Hermed tilbake satt til detaljer på støttefot. Mye detaljer med andre klistermerker, advarslemerker, tipselyndra, slanger, egentlig det meste. Såg veldig bra ut. Reflekser på siden. Det er tøft. Sylinderarmen og hydraulikkslanger, selvsagt, på den pick-up-armen. Genialt. Denne her, mener jeg å huske det var. Den legger seg ned, du tipper den ned, og så skyver du til lasset. Jeg mener det var den her. Ja, det var det. Ja, det er det. Det er denne her som skyter ut. Så det blir et last, da, kan du si, som man bare legger på bakken. Så har vi denne her. Fortsatt. Veldig bra tillaget alt. Klistermerker, liker alt som er tillaget på detaljer her.
Dette her var en RBM Pro 2000. Oi, sann. Jeg ville se på det klistermerket der. Ah, det er noen advarsler fra auger og beskyttelsesbriller. Fortsatt det samme her. Kjempeknall. Toppers. Veldig bra. Dette her med er jo rumball. Denne her vet jeg har sett i funksjon at han legger... Åja! Ja vel, ja. Såg du ikke den? Her kan du stå på et punkt. Den var litt underfundig. Men, samme det. I hvert fall da, det som at her legger en eira, og så legger en eira på midten. Så det tre bunter om gangen bakover. Så du får med det mye. Denne her og... Legg tipper ned, ja. Stemmer det. Her har vi egentlig tilbakesatt den der, hvordan skal man si, litt mer tradisjonelle vi kjenner til firkantbunter. Denne her, veldig kjekk sak. Pick up arm, legg oppå, bikke bakover så du tar rader. Og når du skal tømme hengeren, så bikker den opp, og så setter den raden i, så den står på høykant. Her var det veldig mye detaljer. Jeg synes dette her var tøft. Herregud, har du sett? Det er så mye detaljer. Jeg kan sitte og se på detaljer i det lange og det breie. Her vet du ikke den. Her er det en oljetank, oljepumpe. Her er det så mye. Hvordan den slangen der går da? Det var en skikkelig... Aha! Den er hydraulistisk dreven. Skal man se her, hva skjedde det noe rart noe? Beklager. Den er hydraulistisk dreven med PTO. Girkasse som pumper olje ut. Aha, fordi at dette her bare bremser det. Så kjekt. Det var kult. Det var en tøff detalj. Hva er det som står her da? Made in Canada, ja. Nice. Nei, dette der var en tøff detalj. Pick-up arm og alt. Selvsagt, hydraulikarmer, slanger. Alt er på plass, liksom det skal være. Nå henger den der, drev og gjorde det mye rar. Her er det mye forskjellige lapp. Aha, se her. Hvorfor sitter jeg under der? Hvorfor ikke tak i deg der? Ah ja, han skal sikkert styre deg med for håndmakt innantil. Utantil, men nei. Stack Pro, ja. Nei, så dette er den der litt mer allkjennbare. Her er den andre, firkantbunten plukkeren, som du tipper opp, og så dytter den ut. Veldig fin sak. God, kraftig pick-up arm. Nummer 1. Her er det diverse. Her er det noe tvangskjøring, ser du ut for, på noe hydraulikk. Denne her har ikke samme opplegget. Her er det hydraulistiske slanger som skal inn på traktoren, pluss luftbremser. Detaljer, veldig bra. Samme med hydraulikk og alt. Så her, ja, her kan du styre mer manuelt. Og dette her var den som heter TSR3450. Her ser vi de andre dekka. Veldig bra disse også. Altså, det dekka der er litt mer slik som jeg kjenner de fra FS17 da. Ellers så har den alt annet rundt her. Dette her er jo for at buntotten skal lett skli ut. Og jeg regner nok med det at det er god pendling og slik på deg. Som sagt, jeg vil helst begynne å bruke deg ordentlig på framvisning når vi kan ta deg inn i et spill. Men i dag vil jeg bare vise frem hva Andersen-gruppen går ut på. Så, kommer vi til den jeg har gått og ventet på så lenge. Denne her, den er så rå den, fordi at det du gjør med den biobelleren, altså at du sår poplar, er det det heter. Og poplaren kjører du inn med denne her, du feller ikke ned ingenting. Denne her, den, altså det er en biobeler, så denne her han feller det ned. Under her så er det noen voldsomme kniver, men vi kan snu den på siden etterpå, så vi kan se den under, bare for å se om dere har tenkt på detaljer. Som klipper og knuser, og så er det vanlig pick-up som slurp, tekte meg inn, og pakker det. Jeg har ikke fått tid til å sette meg ned og sjekke ut hvor vi kan få opp på pris på disse buntotten. Men dette her skal komme fortløpende, uansett da. Veldig fin detalj. Her er det stega som gjør til at du kan komme opp om. Sikkert for vedlikehold og kanskje hvis det er noe som tetter seg. Nei. Se her, ryggekamera. Kult. Åh, tenk om det hadde fungert inn i traktoren. Det hadde vært steintøft det. Ordentlig beefy chunky dekk. Andersen-logoen går at alle stand. Samre med... Åh, se her. Her er det fatt pistol. Så her er det oppsett smørepunkt.
Veldig bra. Her er det at den skal passe fingrene, for der inne går det ting rundt veldig fort. Og her var det jo en haug med advarsler, da. Så her er det mye han skal passe seg for, tydeligvis. Splett. Den er ikke bra. Det står så lite der, så jeg ser ikke hva som står på den lappen der, eller skulle lese det opp. Samre her, veldig lite. Så denne her skal bli kul, altså. Jeg gleder meg så til å bruke den. Og dette er en slik offset-maskin. Så når du begynner å bruke den, så går den ut visst mange grader. Så den henger jo på siden av traktoren, så du ikke kjører inn i avlinga di. Så det er kult. Så, vi skal ta oss og se på den under. Det skal vi selvsagt gjøre. Wow, ikke så mye, da. Sånn. Ja, så her du. Dette her er vel mer enn mindre. Det ser nesten ut som det er taket. Utgangspunktet kniver i. Er det beitepusser eller knrattknuser? Det er vel litt mer krattknuser, ser jeg. For det er jo veldig annerledes oppsett, da. Nå fikk jeg hjerneteppe hva jeg satt og pratet om, egentlig, for jeg ble så opptatt av dette her. Det var en beitepusser, herregud. Så, som de kan se, veldig tøft. Det var rart egentlig at jeg ikke hadde laget mer under den, skal vi se. Jeg har veldig lyst til å ta bare en random henger, jeg. Trekk den her. Den som hadde mest detaljer utenpå. Sånn. Nei, men i alle land og rike. Ikke gjør det der og der og der. Sånn. Skal man se under den da? Ja, se her. Det er faktisk veldig bra tillaget, altså. Med hydraulikarmer som er festet inn i rammen. På alle plasser. Her er det for luftbremser. Her er det for disse der manuelle styringappen til hydraulikken. Og så liker dette her i FS19. Disse her er som sett fast hydraulikslanger. Det er et veldig fin touch. Så han ser da at altså det er lagt vekt på detaljer til en fornuftig måte. Altså det er ikke slik at du er over detaljert, men det er et bra detaljeprodukt. Så jeg synes da at Giants har gjort en veldig bra jobb. Og den DLC-packen her kostet 99 kroner. Lenger før jeg blir så plaget på det tullet der. Men, vi skal inn her med da. Her er det jo ikke så veldig mye å gå ut etter. Hvor kan selge hvor? Skal man se hvis det bare går på... Altså, jeg tror nok sikkert da at du kan selge på barn. Så da er Poplar buntaten. Det er jeg nesten helt sikker på. Southwest. Barn. Den ligger jo rett bak grisegreia da, så jeg får den jo ikke opp. Så fint. Ja. Men som sagt, jeg tror ikke da at det er så veldig mye vi kan finne ut av det enda. Men, det kommer. Jeg er slik at jeg vil gjerne bruke det inn i spillet. Ikke bare drive oss og vise frem slik ellers, men dette er jo bare en framvisning til alt da. Så, da kan vi ta oss og gå inn på garage. Sånn. Nå håper jeg at den der Skype-en ikke ringer at, for da blir det galt, fordi at nå har jeg avinstallert hele suppebinderiet, holdt jeg på å si. Det der er til å bli galt da. Men, da er det over til det nye mer, fordi at det er jo faktisk som jeg kan kjøre powerfood i større mengder her nå. Det er to stykker av deg. Du har en som heter A700, og så har du en som heter A950. Det første jeg så på er at her er det som du faktisk har oljenivå, minimum maks. Veldig kult. Denne øvningen her, som ting kommer ut på, altså maten, den har vært veldig, veldig mye bedre enn den var. Detaljuten har jo vært noe helt annerledes. Her har du så du kan følge med på hvor mye du har oppi inn. Her er det for elektrisk påkobling, altså det som jeg har pratet veldig mye om med buss på traktor inn, slik at du kan drive med utstyr inni traktoren. Støttefot, selvsagt, veldig bra. Slanger og ledninger ut, veldig, veldig bra. Her er det lagt vekt på detaljer til den minste ting, ser du. Så denne her var jo kjempetopp knallsak. Hvor denne bak her heter? Aha, du kan tippe ut bak, ja. Tøft, det kan du på begge forresten. Det er ganske like, som sagt, bortsett ifra liter antall. Så hvis vi går inn her, og så går vi på Animals,
Da er vi den første her, 700-en. Den tek 23.475 liter. Den originale, hva var det, skal vi se, 16.000 liter, ja. Så det et godt opp. Så har du nummer to, den krever 145 hester, den minste krever 120, men den andre, det var 29.393 liter. Veldig topp. Så har du den der og der, ProShop, en ProChop, så det blir heit han, ikke Shop, men Chop. Krever 80 hester, og denne her er jo bare for å skyte inn helm, ikke sant? Så veldig ålreit at den med kom i samme utseende da, enn i samme merke. Så det er, som ser, så er det jo ikke noe vits å drive og gå gjennom begge to likt, fordi at det er jo samme saken. Her er det, når du tenker på detaljer, så er det helt ned til lappen med rammenummer på. Så det sier seg selv at det er påtenkt at det skal være så ekte som mulig da. Denne her kan vi bare ta snu litt på, bare for å se. Så her ja, her går det faktisk ifra PTO-tappen og bak der girkasse til den ene der, andre der og den trea der. Skal vi bare ta en titt inn i? Det var det jeg hadde litt lyst til. Så her du, åh. Her inne vil ikke jeg være når det sånn går. Fy, ja. Det burde falle, nå hadde det vært beinlaus etterpå. Så, veldig bra. Det er tema tillaget bremser, bladfjøring. Er det noe mer her vi kunne sett på? Stabstag er det ut, ja. Veldig flott. Trekanten, varselmerker, lys, ja. Alt som du vil skal være der, for detaljer er der. Det er så enkelt er det. Så den var veldig fin. Her har vi da den andre, den der Pro-choppen, Andersen sin. Veldig fin den har med. Denne går ikke på diesel. Han blir nok drevet av traktor. Her har den diverse ting. Dette er sikkert en nøkkel du trenger hvis det er noe som er gale, for den skal sikkert kobles inn på der, ser jeg. Kanskje det er for noe kjede enn noe? Ja, det ser slik ut. Veldig fint ut, kastet ut. Vi skal gå litt nærmere inn i alt, der vi får sett ferdig utenpå, så skal vi vende denne med på siden. Og her sitter da utvekslingskassa, altså girkasse. Selvsagt så er det hydraulikslanger, det er fire tål i serie. PTO, selvsagt. Her er det jo da inn over kjeduten, kjedekasser på alt. Veldig bra. Så skal vi ta løften opp og få vridden over. Så her du, her med var det noe mer som jeg plutselig fikk for meg. Det var et lager. Ja, under her så er det jo ikke slik kjempemykje å rope hipp hurra for da. Her er det ramme for å holde hjul. Ferdig med det. Hydraulikslanger. Ja. Det kunne jo vært en litt annen slags gjort da. Men det går sikkert i ramma her. Kan jeg tenke? Ja da, det gjør det. Det kommer ut at det er. Aha, da var det jo veldig bra til å lage det da. Hydraulikslanger, hydraulikarmer. Alt er på stell, som sagt. Oi, se inn i her. Hoho. Dette der er der. Alle som har sett en rumballekutter vet sikkert hva det der og der går ut på. Dette der er litt arbeid hvis man må skifte kniva. Og kjedetrekk i bøtten. Så veldig flott, skal vi se. Ser noe mer inn i den der tuten der, da? Vart kanskje en litt dårlig vinkel. Skal vi se. La meg få se. Nei, jeg får ikke sett lenger inn, men jeg regner med da at det er ikke slik veldig mye inn der. Fordi at når den hopper ned og ser her, så er det jo ingenting den ser ut uansett. Så. Gutten ikke var påkoblet på en traktor, og at for eksempel Kevin var inne her og skrudde den på, så hadde vi vært pelmet utover som en ketchup på en ketchupflaske. Så som dere kan se, så er denne her DLC-pakka, den er veldig fin. Jeg vil i hvert fall si at han er verdt pengene sine. Dette har jeg jo sagt to ganger nå. Jeg er ikke sponset på noen måte Tall Giants på dette her. Så jeg er ikke sponset for at jeg skal gå inn og kjøpe noe. Jeg bare sier min mening. Altså, jeg er veldig glad i alt som gjør litt om på spillet. Da. Det er slik at du får litt brytninger, litt mer farger. Fordi at skal du gå lenge på en og samre tralten, så blir det til slutt kjedelig. Det er derfor jeg er så på dette med mods, at jeg vil at det skal komme mye mods så fort, fordi at til mer mods man har, til mer moro er det, synes jeg da. Fordi at da kan du velge å vrake på diverse traktorer, og du kan egentlig gjøre som ja, lysta si. Så derfor så tenker jeg som så at DLC-pakker og alt dette her, kjempetopp,
Kjempeknall, altså. Det er helt suverent, så jeg håper at Giants står ved og fortsetter å lage dette her i lange stunder fremover. Så det vi kan gjøre på slutten, bare for litt moro, jeg vet dette her er smør på ost, men vi bare kjører inn der. Skal vi få et highlights-bilde i alt der. Sånn. Jeg er litt spent da, på en ting, skal jeg være helt ærlig. Og det er hvordan vil denne her tulle til noe for eksempel på frameraten vår, eller vil den la frameraten ligge i fred at det ikke blir noe utover det da. For hvis at han skal lage litt tull med frameraten, så kan det vel kanskje enda at det er litt kjedelig, men det jeg har sett på da, og jeg ser på litt diverse folk som ikke kjører på slik der superdyr PC som man nesten skulle tro var bygd for NASA, de kjører den veldig lett og er veldig fornøyd. Så her har den majoriteten i hele Henderson-gruppen. Her har du ifra Baileren, nedover. Det starter jo egentlig slekt da. Bailing, plukking, pakking, og så ut. Så som de kan se, veldig, veldig, veldig moro. Og jeg gleder meg som sagt mest det da, til å kunne få lov til å begynne å bruke denne borte her. Bio-baileren. Så det skal bli topp, knall, tøft blir dette her. Så, vi har ikke hatt så mange minutter. Vi har hatt 3 minutter, og jeg ser ikke før meg at det blir så veldig mye vi kan gjøre på de 3 minutter. Så, jeg håper de kan sette pris på denne episoden. Jeg vet at det var ikke akkurat en episode i forhold til Nabo-serien, men dette her er episode for å vise frem hvor DLC-en går ut på. Det er mange som har vært nysgjerrig på det. Jeg har fått veldig mye spørsmål, så greit. Da gjorde de det slik. Og som sagt, så får vi håpe at han Kevin får opp nettet sitt, og er tilbakesatt om ikke så alt for lenge, sånn at man får komme tilbakesatt i normal, gammel gjenge. Så da tror jeg bare deg at vi runder av for der for i dag. Jeg synes episoden har vært en god episode, og da blir det tilbakesatt som normalen da, på Alpene i Mørgo. Ja, det har jeg glemt å si. Onsdagsekstraen i dag, den kommer til å gå ut på grunn til at han Kevin ikke er med. Den lar meg ligge. Så kommer onsdagsekstraen tilbake satt i neste veke, og for neste veke må han der fisken være på plass satt. For så lang tid kan ikke Telenor bruke. Da må vi begynne å klage til Telenor. Så det. Nei, men da, si det bare slik at frem til neste gang, si takk for i dag, og så sjå oss med da. Ha det bra!